Gratulerer med konfirmasjonen! Gratulerer med konfirmasjonen! Gratulerer med konfirmasjonen! Happy Halloween! Happy Hanukkah! Hanukkah! Do you have menstruation? Happy menstruation day! Okay. Gratulerer med dagen! Happy National Waffle Day! Hvem det du skal være? Jeg skal være Log Lady fra Twin Peaks. Hvem Dog Lady? Nei, Vilde. Hva? Du Dog Lady fra Twin Peaks? Ja, da. God morgen, fære! Nei. Hvordan må skal jeg komme på James Bond-team? Hvordan det igjen? Hvordan det igjen? Take my banana away. I like my whiskey shaken, not stirred. Nei, martini, det ikke? Martini. Asti. Hvordan James Bond-film? Shay, my name is Bond. James Bond. Hva er det? Hva er det? Hvis de oppfører seg som dritt mot deg, da skal ikke du være hyggelig mot bakke. Jo, jeg føler de liksom har et... Snoop Dogg! You know I'm out there with the D-R-E.